skal filme også litt herfra, Sivelin. Som jeg har vært. Nå har jeg vært og levert nøkkelen hos naboen. Og det har akkurat kommet litt snø på fjelltoppene. Bakgrunnen her så har du jo hassel. Og koselige små grusveier er der. Akkurat satt ned brøytestykker for vinteren. Det er ganske smart, så jeg ville tro at en lastebil skulle ha litt problemer med å komme seg fram. Nå kommer vi til kirkebygget. På de grantrærne her, så til høyre her, har vi plassen da. Så her er det grå. Det er altså kirkebygget. Og her har jeg da tilsted, hold. Det er jo akkurat som små strender nede i fjæra. Folk som har flyttet fra, men har innredet til feriebolig. Så det høyre, det som var en låve, det er nå blitt en feriebolig. Det at den er ominnredet. I går, som er ca. 12 ferie, tenker jeg, så kom det en del av de som er her i helga. Så da så jeg opp til flere biler komme. Men ellers er det jo bare noen få familier som bor igjen her. Denne grusveien var jo koselig å gå tur langs da. Støvlene jeg hadde med var litt for små, så jeg tok meg ikke opp i skog og mark. Men det var fint å gå helt ned i fjæra. Også her i her på veien. En fin liten bakke som er lett på sommerstid og sikkert litt vanskeligere på vinterstid hvis de har bakhjulstrekk. Så er det noen sånne små avstikker på veien her, men ofte ikke mer enn noen 100 meter. Så nå er jeg da på vei til ferja. Og der må man ringe på et kvarter før den har avgang fra Hanøy. Sånn at de er obs på at de skal legge turen innom Lunkan. Koselig vei og fin natur. Da tenker jeg snart at jeg stopper filmsnutten min. Men jeg tenkte bare å dele litt med deg her, Sivert. Sånne små inntrykk fra Lunkan. Her kommer det jo tidligvis en annen varemoped. Det var en Corvette-moped her. Og et par sånne enkle varebiler med leveranser som skal med båten. God tid til ferja, så jeg tenkte faktisk å ta meg en liten avstikker nå mens jeg er i vei, sånn at jeg får sett en av de få stubbene som kanskje går halv kilometer eller noe sånt av den hovedveien. Da har vi jo fjæra. Og litt bebyggelse igjen. Det meste visst nok fra flytta. Da er jeg i utgangspunktet så godt som fremme, faktisk til veileie. Det er jo kjekt å ha bil hvis jeg skulle tatt med gitar og koffert og poser. Så hadde jo det akkurat litt
litt langt å bære så mye. Men når man kan kjøre, så er det jo, så er det jo gode saker. Og her er ferjekaien, som leder over til Kalljorda. Og gir et kjøretrasé til Sortland.